Da er vi live, og velkommen til lanseringen av Dag Andersens nye bok. Virkeligheten er større, et holistisk paradigme. Dette er oppfølgeren til det femte trinn som Dag kom med i 2003. Og boken skisserer en modell for å forstå en større del av virkeligheten. Mitt navn er Geir Hagberg. Jeg er daglig leder i den ideelle organisasjonen Dialog i praksis. Vi arbeider for å skape økt forståelse, fellesskap og nytenkning gjennom dialogisk arbeid. Og du kan lære mer om oss på dialogipraksis.no. Nå skal vi straks få høre Dag selv fortelle om boken i samtale med min kollega Liv Rongland. De to sitter alene nå i et stort rom her på sentralen i Oslo. Jeg sitter i et annet rom, sånn er det jo i koronatider. Og med oss på video fra sine respektive hjem så har vi fått med oss Katrine Aspås og professor Thomas Hylland Eriksen. De skal begge få tid til å dele sine refleksjoner rundt Dag Andersen sin nye bok. Og til slutt så skal vi samle alle tre på én skjerm for dialog med utgangspunkt i det de har snakket om. Totalt så har vi nå 5 kvarter sammen før vi runder av. Og jeg ser nå at nå begynner det å bli ganske mange inne på livesendingen her. Og enda flere vil nok se dette i opptak. Men for dere som er med live, så ville det vært morsomt å se hvor i landet, hvilken by eller hvilket tettsted er det du sitter akkurat nå. Og hvis du tar opp chatten, den finner du på menyen nederst på vinduet ditt. Og så velger du den lille blå nedtrekksmenyen, så velger du All Panelists and All Attendees. Da vil alle få se meldingen din, og da blir det mer moro. Og så skriver du bare kort inn hvilken by, og her renner det på, ja. Oslo, Oslo, det er mye Oslo. Og Drammen og Asker og Hønefoss og mer Drammen og Asker, Mandal. Ja, vi har og Vollen og Stavanger. Her er det folk fra nesten overalt. Askøy. Veldig artig å se at folk er med oss fra hele landet. Da, når vi har fått vite litt hvor folk er, så vil jeg nå straks sette over til Liv Rongland og Dag Andersen. Ber de gjøre seg klar, for nå gjenstår bare ordet. Gjenstår bare å gi ordet til dere. Ja, da er vi inne fra et annet rom på sentralen, og velkommen. Dag Andersen. Tusen takk. Statsviter, fritenker og forfatter av mange bøker, særlig det femte trinn og emosjonell kompetanse. Og nå da lansering av denne nye boka, Virkeligheten er større. Gratulerer igjen med bok, ny bok. Vi er sikkert flere her i dag som har ventet med spenning på oppfølgende av det femte trinn. Og jeg må jo si da, Dag, at du kunne antageligvis ikke ha valgt et bedre tidspunkt for å lansere denne boka. Midt i en verden i krise presenterer du altså et grunnlag for en ny virkelighetsforståelse og konturen av et nytt holistisk paradigme. Og du begrunner tesene dine veldig godt i forskning og studier. Og jeg som leser blir veldig nysgjerrig og inspirert til å tenke nytt. Og det du gjør, Dag, det er å hevde veldig tydelig i denne boka at materialismen står for fall, og at vi trenger en ny virkelighetsoppfatning for å møte de kriser vi står overfor. Og hva er det som er så galt med denne rådende virkelighetsoppfatningen? Materialistiske virkelighetsoppfatningen er basert på en stor misforståelse. Den sier at det eneste virkelig virkelige, det er det fysisk materielle. Og fordi at det er det eneste virkelig, virkelig det vi kan ta på og se, så blir det selvfølgelig også da det eneste virkelig verdifulle.
Og dette er da bygget inn i hele det økonomiske systemet, slik at mer og mer av de fysiske godene in absurdum, det er en del av systemet. Det vi ser nå med koronakrisen, det er jo at selv et par måneders pause i den økonomiske veksten skaper store problemer. Så vi har institusjonalisert at grådighet er et ideal, grådighet er motoren i systemet. I alle fall hvis grådigheten er på vegne av en nasjon eller en bedrift, så er det et ideal. Det er litt sånn at vi alle mennesker har behov for vekst, for utvikling. Vi er en del av den store revolusjonsprosessen, så dette er helt basalt. Men det betyr ikke at vi skal behøve å ha enda flere biler og enda flere hus og enda mer alt dette støffet. Når vi har en rimelig basis på det, så kan vi vokse videre på det emosjonelle felt, på følelser, på kreativitet, på det intellektuelle. Vi har mange andre muligheter for å utvikle oss enn akkurat bare mer og mer av det samme. Og det er noe vi oppdager nå med denne krisen, at det er faktisk en del andre ting vi kan holde på med, og så livet blir ikke så mye dårligere av å gå mer tur i skogen og være andre steder enn på jobben. Det jeg synes er så interessant i denne boka, Dag, er at du beskriver veldig mye rundt bevissthet. Både individuell og kollektiv bevissthet. Og du peker på kvantefysikken, og mener at det her er det, og egne erfaringer, du bruker også mye egne erfaringer, og du peker på forsøk og studier som sier at vi er en del av en mye større bevissthet, alle sammen, og at vi må forstå det, eller det du heller også sier, det er at vi ikke skal forstå eller tro på det, men vi skal oppdage det. Disse sammenhengene for å endre den måten vi ser på oss selv og verden på. Kan du utdype litt dette her? Hva ligger i dette? Ja, altså verden består av flere aspekter enn det fysiske materiellet, og vi har vendt oss til at vi har en forståelse av hva energi er. Ingen har sett energi noen gang, men vi ser bevegelsen, vi kjenner at ovnen blir varmere, vi ser bæreren av energi, altså bensin eller batteri eller ledningen. Så det har vi en rimelig bra forståelse av, men det er vanskeligere å forstå hva er bevissthet. Filosofer og andre har slitt fælt med å forstå hva bevissthet er. Men nå har vi fått litt hjelp av den teknologiske utviklingen, sånn at nå kan vi lettere forestille oss dette som et felt. Dette rommet som vi sitter i er fullt av masse felt. Vi har radiosignaler, vi har TV-signaler, vi kan trekke utrolig mye informasjon ut av luften bare ved å trekke opp en mobiltelefon. Så vi er vant til at vi omgis av informasjonsbærende felt. Og så er det også sånn at vi er fortrolige med felt som styrer fysiske bevegelser. Altså det feltet som vi kaller for tyngdekraften, som får planeten til å gå rundt solen, gjør at bena våre står på bakken. De ganske minste feltene som holder atomene og molekylene sammen, alt dette er vi fortrolige med. Så vi kan forestille oss, for å bruke modellen, at bevissthet er et felt. Og det er da et felt som det er ikke et konkret sted der vi kan tenk deg at vi kan plukke opp informasjonen alle steder. Altså, vi får ikke halve TV-signal i stua, den andre halvparten på kjøkkenet, vi får sterkt eller svagt felt, men vi får alt sammen hele tiden. Så disse feltene er holomatiske. Så jeg kan også Med å bruke min bevissthet, så kan jeg faktisk tappe inn i noe som er mye større enn jeg tror. Ja. Er det sånn? Hvis du ser på mennesker her, så er det lettest å tenke oss at vi kommer inn i et tenk deg en popkonsert eller en fotballstadion, så er vi med i et kollektivt bevissthetsfelt hvor vi tar av på en eller annen måte. Vi følger strømningen. Du kan, når journalistene jager i flokk, når blodtåka senker seg, så ser du også at det er inne i et eller annet felles bevissthetsfelt. Men det er kanskje enklest å se på, forstå dette hvis du ser på primitive dyr. Altså, det er ikke mye intelligens i en maur. Men du verden hva de kollektivt kan gjøre av maurtuer. Så
det kollektive, så bevissthet både et kollektivt fenomen og et individuelt fenomen. Det mer å tenke på det som et felt, det gjør at vi lettere forstår begge deler. Du snakker også mye om de forskjellige, altså både det emosjonelle, det fysiske og det emosjonelle og det mentale planene. Ja. Og i de to andre bøkene dine så snakker du mye om det emosjonelle og emosjonelle kompetanse og emosjonelle lover, som jeg synes jeg var en aha-opplevelse for meg. Men i denne boka så snakker du mest om det mentale. Hvorfor det? Ja, nå det heldigvis mange som har begynt å få et klart begrep om dette med det emosjonelle. Og som Katrine holder glitrende kurs i emosjonell styrketrening. Vi har forstått at det emosjonalitetens lover er helt annerledes enn fysikkens lover. Dette begynner vi å bli fortrolig med. Men det er altså dette med bevissthet som er litt vanskeligere å få med seg. Og det mentale i betale bevisstheten er kanskje den vanskeligste. Men hvis vi tenker oss, altså mental materie, det er informasjonsbit, og det er kunnskap. Det er fysisk materie bygget opp av atomer og molekyler. Mental materie er bygget opp av informasjonsbiter. Vi er blitt fortrolig med cyberspace. Nå er vi i cyberspace sammen her. Og det er altså ikke et fysisk sted. Det er et mentalt sted. Det er bygget opp av informasjonsbiter ute på nettet. Mm. Og det kan vi altså gå inn i, enten vi er hvor som helst på kloden, så kan vi gå ut og inn av dette rommet, der det fysikerne kaller for non-local. Så vi har fått noen sånne hjelp da, noen bilder av internett og av annen teknologi som gjør at vi lettere kan forholde oss til at det mentale er noe i seg selv. Det er ikke bare en bivirkning av noe som foregår inn i en hjerne. Det er et rom, og det har sine kvaliteter. Og det du egentlig postulerer i denne boka er at hvis vi oppdager dette her da, som mennesker, så forstår vi at vi har egentlig mye større innvirkning på vår fremtid enn vi kanskje tror. Ved å bruke en, som du kaller, en bevisst eller en intensjonskraft i hva vi tenker og hva vi snakker om og hva vi tror på, og at det da blir virkelighetsforståelsen vår. Hvordan skal vi bruke dette, tenker du, for du sier at materialismen står for fall, vi må over til noe nytt. Hvordan skal vi bevege oss fra det vi nå må bort fra til noe nytt? Vi gjør det jo hele tiden. Det er bare spørsmål om man gjør det på en bevisst måte eller ikke bevisst måte. Hvor er det vi får tankene våre fra? Hvor får vi ideene våre fra? I virkeligheten så er hjernen mer å forstå som en mottaker og sender enn som en datamaskin. For det er veldig mye av dette kommer til oss fra det kollektive bevissthetsfeltet, vi kaller gjerne for kulturell påvirkning og sånt. Men det er i praksis, så kan vi trene dette, litt på samme måte som vi trener på det emosjonelle, så kan vi trene på det mentale. Det går an å stille spørsmål, se for seg klart og tydelig, hva er det jeg vil ha et svar på? Og så kaller vi det for å gå blankt, du bare stopper der, og så venter du på at det kommer et svar til deg på en eller annen måte. Kunsten her er egentlig å plukke opp når du får det svaret. Det mange som har beskrevet denne prosessen, jeg synes Albert Einstein er min favoritt oppi dette. Han gikk mange år rundt og, som ganske ung mann og var opptatt av dette med tid og masse og hvordan dette kunne henge sammen med energi, og fant ikke ut av det. Og så beskriver han veldig tydelig hvordan han en ganske ung mann, han jobbet på patentkontoret i Bern, så står han oppe på hybelen sin om morgenen, og han håper å ta på seg sokkene, og så plutselig så får han innsikten. Og så setter han seg ned og skriver han tre raske små artikler, og ifølge ham selv, alt det han gjør senere i livet, inklusive relativitetsteorien, bygger på den innsikten han fikk den morgenen på hybelen i Bern. Så det kan ta lang tid, det kan ta kort tid, men det går an å jobbe på den måten. Det er faktisk sånn det foregår. Vi får ideer, vi skaper dem ikke. Ja, vi må være oss selv bevisst at det er noe vi kan, hvis vi stiller oss, som du sier, blankt, eller vi har en intensjon, og vi åpner opp, så kan vi faktisk få
hjelp, altså få innsikt, uten at vi liksom sitter og gnager og knekker. Ja, nettopp, man, du må gi litt slipp, og så kommer det opp. Så kan man selvfølgelig forestille seg at det en sånn bakhodeprosess som holder på å gå. Men teknikken vil være den samme, enten man tror eller ikke. Ja. Men det en vekselvirkning mellom mitt bevissthetsfelt og det kollektive bevissthetsfeltet. Stort sett så går det fra dem og til meg. Ja. Verden påvirker meg mer enn jeg påvirker verden, men det et samspill. Så du kan, man kan påvirke verden med sine tanker? Ja, og så det dette da, at vi kan påvirke det vi kaller for tilfeldigheter. Det var det kvantefysikerne beviste. Om en kvante manifesterer seg i det fysiske som en bølge eller som en bevegelse, der det et element av bevissthet. Mm. Det har satt 100 år siden disse gutta oppdaget det, men det fikk ikke noe stort gjennomslag, for det var for teoretisk, det var for vanskelig. Nå har vi begynt å få noen metaforer som gjør at vi lettere kan forstå det. Og for det jeg leker meg med, og mange av mine venner leker seg med, det å bestille parkeringsplasser. Eller et kafébord. Altså, hvis du vet at altså, virkeligheten, den fysiske virkeligheten, den bare i nåtid. Men den mentale virkeligheten, den både i fortid, i nåtid og i mulige fremtider. Det finnes som informasjon. Og det vi kan gjøre er at vi kan i noen grad påvirke hvilke av de sannsynlige fremtidene som vil manifestere seg i det fysiske rom. Det var det de viste disse kvantefysikerne. Og det kan vi faktisk gjøre i dagliglivet. Og vi gjør det nok hele tiden. Men ikke bevisst? Nei, ikke bevisst. Ikke sant? Og hvis du ber om noen ting, så har det en virkning. Hvis du sier, men det kommer nok ikke, så har det også en virkning. Ja, ja, ja. Så må man være forsiktig med hva man holder på med. Ja. Men hvis jeg skal kjøre fra hytta og skal parkere i Drøbak om sommeren, så vet jeg at det går an å få parkeringsplass, og det mange, men de som regel, det mange som opptatt. Mm. Så jeg sender da en bestilling, sier at når jeg kommer frem, så skal det være en, så er det en parkeringsplass til meg. Og så slutter jeg med det, og kommer dit, så det en parkeringsplass. Ikke sånn av og til, men nesten hver eneste gang. Så dette din erfaring? Dette min erfaring, og det mange andre menneskers erfaring. Ja. Det funker faktisk sånn. Men hvis jeg så ønsker meg en bestilling om at den store parkeringsplassen skal være om den bognende hage, så blir det selvfølgelig ikke sånn, for det helt usannsynlig. Ja. Ja. Så, men man kan påvirke, og vi gjør det nok hele tiden. Når du trener idrettsfolk, så skal det ikke står på oppe på hoppet, så skal de ikke tenke på hele prosessen, de skal tenke på resultatet, du skal der du er. Men Dag, hvis du tenker på den situasjonen vi sitter i nå, og det du har postulert om at ok, materialismen har spilt for litt, nå ser vi det tydelig i denne krisen. Hvordan skal vi bruke det som du beskriver i boka din nå for å unngå en total kollaps? For du jo litt bekymret, du sier, kommer dette i tide? Sånn, du skriver, historien har lært oss at det ikke det nye som nedkjemper det gamle, det det gamle som bryter sammen og skaper rom for det nye. Så vi jo litt der. Men skal denne overgangen liksom bli kollaps, eller skal vi klare det? Hva tenker du vi kan, hvordan tenker du da inn i det du har beskrevet, hva vi kan gjøre? Altså skal vi gjøre en sånn stor endring, så fundamental endring som det som trengs, så må vi gjøre noe med fundamentet, og det måten vi tenker på, det virkelighetsforståelsen, selvbildet, verdensbildet, eller paradigme, da man dette fine ordet bruker. Det, når du endrer på det, så forandrer alt over seg. Når du forandrer grunnmuren, så forandrer alt over seg. Så vi må først og fremst våkne opp og forstå at vi lever i en, blir oss bevisst at vi lever i en større virkelighet, at vi påvirker, ikke bare med det vi flytter på rent fysisk, men vi påvirker med det vi tenker med, det vi føler med, det vi oppi dette. Vi alle en del av den store prosessen. Og hvis vi blir oss bevisst det, så har vi kommet langt. Og så kan vi altså samarbeide, fordi at hvis ett menneske har en klar intensjon, så har det nok en eller annen liten virkning. Men hvis 100 mennesker har den samme intensjonen, og sammen går for det målet, ja, så skjer det noe. Både på det emosjonelle felt, på det mentale felt, og etter hvert også på det fysiske felt. Så alt
vi gjør, alt vi alt vi tenker og føler, betyr noe i dette. Ja. Så når den norske folk nå oppfører seg så skikkelig som det gjør under koronakrisen, så betyr det noe for hvordan koronakrisen skjer. Hvis vi har holdt på å krige med hverandre og mistro hverandre og holde på sånn som nå gjør i sammen med koronakrisen der borte, så har det også en virkning på hvordan det hele utvikler seg. Det faktisk sånn samfunnet fungerer. Sånn at alt har fungert, og vi kan lettere ta styring på dette hvis vi selv går inn og sier at vi gjør noe med dette bevissthetsfeltet. Dag, dette her så spennende å høre på, og vi har ikke så mye tid igjen, men jeg bare vil det siste spørsmålet. Hva det viktigste du vil at folk skal ha forstått etter å ha lest boka di? Nei, det jo overskriften. Altså, virkeligheten større. Vi lever i alle fall i tre forskjellige verdener. Den fysiske, den emosjonelle, drømmene og følelsen av verden, og den mentale. Og alle disse har, og mange vil også mene at vi lever i flere verdener. Vi er en åndelig verden, en spirituell verden, og det kan være mange verdener, men det minst tre. Og vi kan ha et bevisst forhold til alle tre. Og så er vi jo i en utviklingsprosess alle sammen, sånn at vi kan tenke oss at, ok, nå skal jeg utvikle meg, som Katrine holder på å trene folk i, på det emosjonelle felt, men også ta styring med tankene mine. At jeg bestemmer hva jeg skal tenke, jeg bestemmer hva jeg skal føle, og jeg ønsker å bruke det for å forbedre det samfunnet, ta medansvar i det vi gjør i full skala. Flott. Vi har altså mye større påvirkning personlig og individuelt enn vi kanskje tror på hvilken framtid vi skaper. Da tror jeg vi avslutter fra dette rommet i sentralen og setter tilbake til deg, Geir. Takk for det, og tusen takk til Dag Andersen og til deg, Liv. Nå skal vi straks få høre Katrine Aspås dele sine refleksjoner rundt boken Virkeligheten større, og hva den peker mot. Og hvor Katrine tenker at verden kanskje på vei etter pandemien. Men mens vi venter på at Katrine gjør seg klar, så tenker jeg at det kunne være litt artig å gjøre en rask liten undersøkelse blant dere som hører på. Og få se hvilke av Dag Andersen sine bøker dere har lest. Og nå så kommer det en liten anonym undersøkelse på skjermen deres, hvor dere har mulighet til å klikke, og dere er helt anonyme, og vi skal ikke bruke svarene til noe annet enn bare å se på de nå for moro skyld. Så dere får noen sekunder der nå til å svare. Jeg ser at her svares det. Ja. Skal vi videre noen sekunder til, for her svares det som bare det. Så da tenker jeg vi har fått noen tall, og da avslutter vi den undersøkelsen, og nå skal dere få se resultatene. Og der har vi det. Det er ganske mange som har lest det femte trinn, og til og med noen som har fått lest Virkeligheten større, selv om den lanseres i dag, den har vært i bokhandelen litt grann allerede. Det var veldig fint, artig å se. Vi stopper den der, og med det så vil vi introdusere Katrine Aspås, kjent for de fleste som forfatter av tre bestselgende bøker, blant annet Raushetens tid og Den emosjonelle revolusjon, som det hun holder på med nå, med emosjonell styrketrening. Hun er også kjent som kommentator og lederskribent i Aftenposten gjennom mange år, og har 25 års erfaring som økonomijournalist. Så nå gir jeg ordet til Katrine Aspås. Jeg gleder meg til å høre deg. Du får 10 minutter til rådighet. Vær så god. Tusen takk, Dag, og takk for at jeg har fått lov til å komme hit. Takk til alle som sitter og ser på. Jeg har lyst til å starte med å komme med et lite sitat fra boken til Dag. Og han skriver jo veldig poetisk også, Dag, og han skriver det at hele denne fantastiske verdenssymfonien, der vi alle har vår egen lille stemme, har en retning.
og vi har gitt den navnet evolusjonen. Og denne prosessen utvikler seg fra det enkle og ubevisste til det mer bevisste og sammensatte. Og jeg velger å kommentere denne evolusjonstanken ut fra mitt faglige ståsted, som er økonomien og næringslivet. For vi står nå i en situasjon hvor jobbene våre forandrer seg, takket være teknologi og takket være korona. Og vi står nå i en fjerde industriell revolusjon, og dypest sett i den så er det sånn at jobbene forandrer seg fra, før så handlet jobbene om muskler, nå prøver jeg å vise frem en her nå, i dag så handler jobbene våre seg i veldig stor grad om hjernen, og i fremtiden så kommer jobbene til å handle om hjertet. Og jeg skulle ønske jeg kunne se deg nå, fordi at det er noe som forteller meg at du himler med øynene. Og jeg kan, før du plasserer meg på alternativmessen på Lillestrøm, så kan jeg fortelle at disse tankene, de går fra hjerne til hjerte i næringsliv, kommer fra London School of Economics. Og sjefen der, som heter Minoush Shafik. Og det er helt logisk, sier Minoush Shafik, fordi maskinene overtar alt det kalde arbeidet, og igjen sitter vi mennesker med bevisstheten vår, og det som er mer sammensatt og relasjonelt. Og hjertet mitt banker litt hardt nå, fordi at jeg synes det er så spennende, og jeg er så takknemlig for Dag, som har jobbet med dette skiftet, som har vært så forut for sin tid. Nå får han støtte fra så mange, blant andre store bedriftsledere. Jack Ma, som er styreformann i Alibaba, altså Kinas Amazon, som sier det at we need soft skills, vi trenger myke ferdigheter, vi trenger alt det maskinene ikke kan gjøre. Så spørsmålet er, hvordan kan vi mennesker bygge muskulatur, hvordan kan vi takle skuffelser? Hvordan klarer vi å kultivere glede i vanskelige tider, og hvordan dyrker vi gode relasjoner? Og for å fortsette denne tanken om at vi er på vei fra hjerne til hjerte. Jeg håper det også, nå gleder jeg meg til å høre Thomas, jeg håper det også gjelder akademia, at vi er på vei fra hjerne til hjerte i akademia. I Norge så har vi nettopp fått en kjempeundersøkelse fra LO og Spekter. Nå blir det veldig sånn, dette er ordentlig rett inn i jobbmarkedet, for LO og Spekter har definert hva er de fire viktigste jobbferdighetene fremover? Og de har kommet med svaret. De har snakket med 200 ledere, og de har snakket med 2000 altså LO-ansatte. Og de fire, det er poesi, og det er altså de fire hovedjobbferdighetene fremover er 1. Skaperkraft, evnen til å skape. Nummer 2, det er evne til fordypelse. Nummer 3 er evne til å håndtere informasjon, altså den enorme informasjonsmengden vi har. Og den 4, det er sosial kompetanse. Og så er det vakreste av alt som jeg håper, nå ser jeg ikke Dag ordentlig, men jeg håper at du hører på og liksom tar det inn til deg. Fordi ordet Spekter og LO bruker, det er det å være menneskenær. Det er den viktigste jobbferdigheten fremover, å være menneskenær. Og når LO og Spekter bruker sånne ord, så er det helt klart at vi er inne i et paradigmeskift. Men hvordan være menneskenær? Å, herlighet! Hvordan blir vi det? Når vi fra naturens side er utstyrt med en hjerne som er så redd for å dumme seg ut, som er så redd for ville dyr fortsatt, og bli spist av ville dyr. Men vi blir jo ikke spist av dyr lenger. Jeg sitter på Bislett og er trygg som bare det. Men det vi er redd for er jo andre mennesker. Vi er redd for andre mennesker som kan avvise oss, som kan såre oss, som kan la være å invitere oss, eller la være å gi oss den jobben. Og det er her følelsene kommer inn. Og følelser har et så dårlig rykte. Altså, følelser har et seriøst omdømmeproblem. Selv om, altså, vi har jo satt opp følelser i motsetning til
fornuft. Mens vi skjønner nå, etter 15 år med tung forskning på følelser, at innsikt i følelser ren skjær fornuft. Og dette har norsk skole tatt inn over seg. Det, igjen så det bare, jeg kommenterer det bare fordi jeg ser i praksis. Fagfornyelsen i norsk skole, fra høsten 2020, så grunnmuren i alle fag skal være bærekraft, demokrati og livsmestring. Altså emosjonell styrketrening. Og dette ikke noe sånn kosefag innimellom matte og norsk og historie og de der ordentlige fagene. Nei, dette grunnmuren i alle fag. Bærekraft, demokrati og livsmestring. Så vi går fra det enkle og ubevisste i næringslivet, i jobben våre, fra hjerne til hjerte. Og det mange som snakker om dette nå. Masse bra folk. Steven Pinker gjør det. The Better Angels of Our Nature. Hans Rosling, som dessverre døde i Factfulness. Yuval Harari, historikeren. Her står han, Sapiens. Sier det, hva skal vi trene opp nå? Jeg ville trent emosjonell intelligens. Og vi ser når det snakk om, jeg ber jo om unnskyldning på vegne av alle økonomer. Unnskyld, unnskyld for at vi ikke har sluppet tak i vekst, økonomisk vekstreligionen før nå. Men nå slipper vi taket. For vi ser at den så dyr. Den har brakt oss langt, men nå tar vi livet av oss selv og jorda. Og nå vi nødt til å ha mer sofistikerte mål, og det får vi. Vi får det. New Zealand, Skottland, Island har innført det i år. Innført de målet... Jeg så ivrig at jeg sitter og hopper! New Zealand og Skottland og Island, graden av livskvalitet, går foran BNP. Amsterdam by tok før påske samme beslutning om det samme. Vi får mer sofistikerte vekstmål fra det enkle og ubevisste og til det bevisste og sammensatte. Akkurat som Dag skriver om i sine bøker og har gjort det i 30 år. Du en pioner, Dag. Og hvis jeg har tid, så har jeg lyst til å avslutte med et lite sitat til slutt som forteller noe om hva vi mennesker for hverandre. Og Dag skriver det at mitt lille liv, min lille kamp med tilværelsen, et ett med helheten. Jeg har et element av selvstendighet, og jo større del av virkeligheten jeg meg bevisst, dess mer selvstendighet har jeg. Opplevelsen av atskilthet, av å være et selvhevdende ego i alles kamp mot alle, med denne forståelsen et forbigående stadium. Du kommer til å ha rett. Og alle vi en del av det. Tusen takk, Dag, og takk for at jeg fikk lov til å være her. Tusen takk til Katrine Aspås. Nå skal vi straks få høre Thomas Hylland Eriksen dele sine refleksjoner rundt bokens tema. Også Thomas har vært ute i media i det siste med sine tanker om hvor verden kanskje på vei etter pandemien. Jeg tror jeg så sist noe fra han, eller i hvert fall om deg, omtalt i Aftenposten i dag. Så mens Thomas gjør seg klar, så vil jeg minne dere som ser på oss live nå, at det mulig å sende inn spørsmål til dialogen som Dag og Katrine og Thomas skal ha til slutt. Da skal dere bruke Q&A-funksjonen som dere finner nede på menylinjen til Zoom. Ikke chatten, men sende oss spørsmål på Q&A. Vi kommer litt tilbake til det etterpå. Men da har jeg gleden av å gi ordet til forfatter, samfunnsdebattant og professor i sosialantropologi ved Universitetet i Oslo, Thomas Hylland Eriksen. Nå det dine 10 minutter. Vær så god. Tusen takk, og tusen takk for at jeg fikk lov til å delta på dette spennende arrangementet. Jeg tror vi har veldig mye å snakke om, og viktige ting som vi kan ta opp. Vi lever jo nå i en tid hvor en verden som har vært overopphetet i lang tid, altså overopphetet i betydningen at vi har hatt eksponentiell vekst, lynrask vekst på en masse områder, uten at det har vært noen term stat, uten at det har vært noen instans som har kunnet si til verden at nå det passet, nå det nok, nå kan vi kjøle ned, nå kan vi roe ned.
ingen slik instans, og vi vet at denne sivilisasjonen lenge har vært i ferd med å sage over greiene han selv sitter på, graver sin egen grav, maler seg inn et hjørne. Uansett hvilken metafor man velger, så er den riktig, fordi denne veksten ikke kan fortsette. Det er matematisk umulig, det er ikke økologisk bærekraftig, og det er heller ikke bra for menneskeheten. Så nå har vi en mulighet, og den er vi nå i ferd med å gripe, til å tenke nytt om økonomi, om arbeid, om hvilket menneskesyn som ligger til grunn for arbeidet. Skal arbeidet være preget av spisse alvor og konkurranse og berike seg på bekostning av andre, eller skal arbeidet være et middel til å tilfredsstille menneskelige behov i fellesskap, og menneskelige behov da i vid forstand? Altså det å ha noe å leve av, det å ha noe meningsfylt å drive med, og oppleve at man får anerkjennelse for det man gjør, og bidra til noe som er større enn en selv. Så dette er spørsmål som jeg og mange andre går rundt og baler med. Og det som er spesielt med Dag Andersens bok, som jeg for øvrig likte veldig godt, er masse ting å ta tak i, og veldig mye jeg kjenner igjen fra min egen tenkning, og jeg lærte også mye nytt. Så den hadde jeg veldig stor glede av. Det som kjennetegner den i denne konteksten, altså hvor vi nå snakker om hvor skal vi, hvor går vi, og hvor bør vi gå, for dette velger vi jo selv. Det er riktig det at vi er produkter av våre gener, og det er riktig at vi er produkter av vårt miljø. Mirakelet er jo ikke det, at vi er produkter av våre gener og vårt miljø, det visste vi allerede, og vår kultur. Mirakelet er at vi er i stand til å ta noen valg selv, at vi kan ta noen beslutninger selv. Så det er opp til oss hvor verden går. Det er ikke sånn at verden går et bestemt sted, det bestemmer vi. Og det som kjennetegner Dag Andersens nye bok, det er at den går dypere i materien, og den går mer fundamentalt til verks enn det jeg har gjort nå i disse korte innledende setningene. Jeg sier at vi må tenke nytt om arbeid og menneskesyn og den type ting, fordi den handler om hva virkeligheten er, og rett og slett hvordan vi ser for oss at verden er satt sammen. Og jeg vil da bruke mine minutter til å snakke litt rundt forholdet mellom holisme, som jo er et sentralt begrep i boken, og reduksjonisme. Reduksjonisme, det er jo det som kjennetegner det rådende, det dominerende synet på virkeligheten. Så vitenskapen den er i sin natur reduksjonistisk. Den må redusere, den må plukke fra hverandre og analysere, dele opp i bestanddeler, lage årsaksvirkningskjeder. Og det har den gjort med stort hell, fordi den har bidratt til teknologisk utvikling og økonomisk vekst. Og økologisk katastrofe selvfølgelig, men det får vi nå se. Det er nå så sin sak. Mens det holistiske synet handler om at helhetene er større enn summen av delene. Altså hvis du begynner å dele opp helhetene, så mister de noe vesentlig. De slutter å være det de er, og de blir til noe helt annet. Og et bilde på dette som jeg bruker av og til, det er altså det å bake en kake, rett og slett. Noe jeg gjør rett som det er selv. Da har man en masse ingredienser, du har mel og sukker og melk, og smør og bakepulver og sånne ting. Heller du det sammen. Så rører du det sammen. Og når du har laget den kakedeien, eller røra, så er det umulig å få den fra hverandre. Da kan du ikke si, nei, nå har jeg noen bestemt meg, nå vil jeg ta ut melet. Det går ikke, for den er blitt en helhet, som er noe annet. Og jeg vil nå mene, som en entusiastisk kakespiser, større enn summen av delene. Og når du har stikket kaken i ovnen, så er det ingen vei tilbake. Altså. Da er den bare en kake, den er ikke lenger mel, sukker, egg, og så videre. Og den reduksjonistiske vitenskapen, som altså dominerer, i alle vitenskapelige disipliner, den tar nettopp sikte på dette. Plukke ting fra hverandre gjennom analyse for å isolere enkeltdeler. Ofte snakker vi i denne sammenhengen, og det gjør Dag Andersen også, om den kartesiske dualismen. Det er altså skillet mellom det åndelige, eller det spirituelle, det immaterielle, res cogitans, tenkningen, og det fysiske, materielle, som vi kan se og ta på. Det snakket han også litt om nå i innledningen til dette møtet. Altså det som er fysisk, som kan måles, som kan ses, som kan observeres direkte. Og det har dannet seg en uheldig misforståelse, dessverre, som går ut på at det eneste som egentlig finnes, er det som kan telles og måles og observeres direkte. Alt det andre er mystisk, ikke sant? Det er nyreligiøst eller gammelreligiøst, og det er fluffy, og vi kan ikke bruke det til noe, for vi kan ikke telle og måle det. Og det å si at vi ikke kan bruke det til noe, fordi det ikke kan telles og måles, som er en veldig vanlig oppfatning. Jeg husker, og det gjør dere også, for 10 år siden hadde jeg denne programserien som et hjernevask, som etterlot seeren, den godtroende, naive seeren, med det inntrykk at det eneste som finnes er det som kan telles og måles. Noe som er ekstremt uheldig. Fordi
Det det samme som å si at siden mitt eneste redskap en hammer, består hele verden av spiker. Det eneste du ser i verden er spiker, fordi det eneste du har å håndtere den verden med en hammer. Og vi må videre derfra, og denne boken et veldig godt bidrag til å komme videre ved å peke på noen merkelige ting, ved å peke på paradokser og på usynlige sammenhenger som faktisk helt avgjørende for at vi kan være de vi. Noe av det, la meg bare ta opp et par problemer da, med det reduksjonistiske paradigmet sånn i praksis. Man ser ikke bivirkninger når man jobber innenfor et reduksjonistisk paradigme, fordi man isolerer enkelte årsakskjeder og ser ikke helheten. Sånn at man reformerer landbruket da, og øker produktiviteten i landbruket. Ja, veldig bra det. Flere mennesker får noe å spise. Det man ikke ser er at man reduserer fleksibiliteten i systemet. Man forliter seg på noen få kornsorter på bekostning av alle de andre. Og hvis de svikter, så står man der. Og så tar man krekken på insektene, for eksempel. Fordi man bruker sprøytemidler, og man drenerer, og man holder på for å øke produktiviteten. Og det kjempefint, for det blir mer ris og hvete. Men så forsvinner biene, da. Og maurene, og fluene, og alle disse små krypene som vi så avhengige av. Men som gjør så lite av seg, helt til de borte. Og det først da vi skjønner hvor viktig det er. Eller la oss ta en sånn ting som at noe som har vært et av mine innleggstemaer, da. Hvordan informasjonsteknologien skulle gjøre oss bedre informert og gi oss bedre tid. Jeg har ikke hørt på maken, jeg. Jeg har aldri vært dårligere informert og hatt dårligere tid enn etter at vi fikk denne tidsbesparende og informasjonsrike informasjonsteknologien. Så alle virkninger har sine bivirkninger. Finner du opp bilen, finner du opp bilulykken. Og selvfølgelig forurensning og støyforurensning og masse sånne ting. Så dette er ekstremt viktig. Og noe av det som jeg synes de aller fineste delene i denne boken er de som handler om kommunikasjon. Fordi det noe vi merker alle sammen når vi sitter på Zoom, og dere har så god utstråling alle sammen, dere er sammen her, at jeg føler det nesten som om vi i samme rom. Men jeg vet også at det ville opplevdes annerledes om vi var i samme rom. Og det grunnen til at vi foretrekker det hvis vi kan. Og sånn at vi blir tvunget over på digitale plattformer, og vi får det til på et vis. Men det ikke det samme. Da ville vi ha gjort det hele tiden. Da ville vi begynt på det på 90-tallet. Da ville vi sluttet å stå opp klokken 4:30 om morgenen for å ta et fly til Stockholm for å holde en forelesning. Vi ville sittet hjemme på kontoret med en kaffekopp og gjort det samme. Vi ville vært bra for miljøet, vi ville spart penger, og vi ville spart masse tid. Og likevel fortsatte vi å gjøre det, fordi vi visste på et eller annet nivå at det noe som skjer når man i et rom sammen, som ikke kan måles, som ikke kan telles, men som veldig viktig for helheten. Så dette ekstremt viktig. Og noe av det jeg også synes er fint med denne boken, det at Dag Andersen tar ikke avstand fra den reduksjonistiske vitenskapen som sådan. Han sier ikke at den verdiløs, at klassisk vitenskap og teknologi verdiløs, bare at den ufullstendig. Den sier bare noe, den tar ut en bit, og den sier, se her, denne puslespillbiten hele verden, og alt det andre bare tøv. Finns ikke, for det kan ikke måles, vi kan ikke se det, og jeg kan ikke se det gjennom min kikkert, eller jeg kan ikke slå det med min hammer. Og han sier også, helt riktig, at verden skjev. Den tilter i en bestemt retning. Det instrumentelle, det formålsrasjonelle, som vi sier i sosiologien, altså mål-middel-orienteringen, på bekostning av det som egentlig betyr noe. Og nå sitter vi her i koronakrisen og har kanskje litt bedre tid, og da når vi kjenner etter, så vet vi at ja, det noe som viktigere enn å drive med arbeid og forbruk hele tiden. Altså, det helt andre ting. Som Dag Andersen selv sa innledningsvis, det å gå en tur, bakke surdeigsbrød, pusle litt i hagen hvis man har en hage, bli kjent med de man bor sammen med. Og gjøre ting som ikke kan måles, og som ikke lønner seg, men som ekstremt viktig for å være et helt menneske. Jeg kunne snakket mer om dette, men nå ser jeg at jeg har 30 sekunder igjen, så da har jeg bare lyst til å gjenta en siste ting som jeg sa allerede. Som jeg har sagt allerede. Og det at, jeg har ikke sagt det, men jeg sier det på en litt annen måte enn jeg sa det indirekte, at noe av det denne typen litteratur og de debattene, disse bøkene kan sparke i gang, det erkjennelsen av at vi mennesker har et stort repertoar. Katrine var også inne på det i sin kommentar, et stort repertoar av potensialer, og det bare noen av dem som blir verdsatt innenfor den sivilisasjonen som nå har vært dominerende. Så vi har et enormt ubrukt potensial, rett og slett, som mennesker. Og det vi nå skal få til, det å forløse noen av de egenskapene
som ikke har blitt verdsatt tradisjonelt i den teknologiske industrielle revolusjonen. Forestillingsevnen, emosjoner, det usynlige, det uuttalte, det implisitte, og det som gjør livet verdt å leve. Så tusen takk nok en gang for at jeg fikk være med, og takk for boken. Tusen takk til Thomas Hylland Eriksen. Vi skal nå straks over til den spennende biten, synes jeg, nemlig en dialog mellom Dag, Katrine og Thomas. Vi skal samle alle tre på en og samme skjerm. Liv skal fasilitere dialogen og ta inn spørsmål og innsikter fra dere som ser på live nå. Og da, hvis du ønsker å stille et spørsmål eller komme med en innsikt som kan bringe dialogen enda dypere, det er gjentar det, som kan bringe dialogen enda dypere, så er du velkommen til å bruke funksjonen Q&A. Ikke bruk chatten, men bruk Q&A, som du finner på menylinjen nederst på Zoom-skjermen din. Det er mulig å være anonym med det du sier, da bare skriver du anonym foran spørsmålet ditt, så skal ikke vi si hvem du er. Og da skal jeg forsøke å hente inn alle sammen. Og så ber jeg om at dere skrur på mikrofonene, og så overlater jeg styringen av dette til Liv. Vær så god. Ja, er vi nå på? Ja, det ser sånn ut. Velkommen til dialog. Dialog er altså noe annet enn de debattene som vi er mest vant til å se. Målet med dialogen er at vi sammen utforsker og får større forståelse og innsikt i temaet. Så nå oppfordrer jeg dere tre da, til å gi hverandre rom. Ta ordet når dere kjenner det, når dere kjenner at det er riktig, og være med på å bygge større innsikt og større forståelse sammen. Og dere har jo alle hørt hverandre nå. Mange interessante, spennende tanker og innspill. Og jeg ønsker at vi fortsetter på denne refleksjonen, videre på tesen Dag presenterer, altså materialismen står for fall, har kommet til sin ende. Hva kommer nå? Og kanskje også, ja, hva er det som må skje for at vi faktisk skal få den endringen kloden trenger? Dag, du kan få åpne dialogen. Ja, først takk til dere andre. Jeg tror her var det mye gode ord og lite motstand å føle på, så deler jeg opplegg til dialog og ikke til debatter. Jeg tror det er bra at vi nærmer oss dette fra forskjellige kanter. På det praktiske plan, hvordan forholder vi oss til hverandre emosjonelt, hvordan forholder vi oss til å forstå virkeligheten rent praktisk i trening. Både vi trenger fysisk trening, vi trenger emosjonell trening, mental trening, vi kan gjøre ting med det. Men det jeg også har prøvd å bidra med denne lille boken, det er å si at vi trenger også en slags felles modell, et grovriss å bygge det hele på. En av grunnen til at det har vært vanskelig å forholde seg til et større perspektiv er nettopp at man ikke har hatt en slags, jeg vil ikke si teoretisk basis, men en slags forenklet modell som omfatter det hele, hvor man kan se naturvitenskap, humaniora og samfunnsvitenskap på en felles plattform. Altså tre verdener med tre aspekter gir en felles plattform. Og det kan høres teoretisk ut, men det er faktisk veldig praktisk å ha med seg et forenklet kart når man skal ut i terrenget. Og særlig hvis man skal ut i ukjent terreng, så er det veldig godt å ha et kart. Og det er nettopp en sånn forenklet modell av det terrenget du skal ut av. Så det er det jeg har prøvd å bidra litt til i dette her. Så er det kanskje et nyttig verktøy da, for oss alle når vi skal ut og prøve å gjøre noe med oss selv og med verden.
Jeg vet ikke hvor, det er så mange ting å ta tak i, så jeg har noe lyst til å høre hva det andre har lyst til å spille videre på. Ja, skal jeg, eller vil du, Katrine, jeg kan si et par ord først. Ja. Altså, jeg synes jo noe av det mest måtte, presserende, siden vi nå plutselig har havnet i denne undre situasjonen som vi nå har befunnet oss i en stund. Du skrev jo boken din ferdig før dette skjedde, men som forleggeren din sa, så timingen kunne jo knapt ha vært bedre. Fordi vi trenger nå ideer, vi trenger fantasi, altså vi trenger å tenke utenfor boksen for å kunne komme videre. For jeg er en av dem som da mener at det kan ikke, og det bør ikke bli en tilbakegang til business as usual når vi er ute av denne krisen. Vi bør ha lært noe, og vi bør klare å komme et stykke videre, og kanskje lære oss å sette pris på verdier som ikke har vært så veldig i forgrunnen i en tid da det var slik at de eneste verdiene man snakket om egentlig var økonomiske verdier som kunne telles og måles. Jeg tror det er noe som kanskje vi enten forstår av oss selv, eller som vi er tvunget til å forstå. Og det er ikke sikkert at det blir så vanskelig. Altså, Liv, du spør jo stadig konkret, ikke sant? Hva skal vi gjøre? Hvordan skal vi komme? Hvordan skal vi komme til neste stadie? Og det er ikke sikkert det er så vanskelig. Kanskje det vil bli som at hvis du har et sår på en håret til egg, som vi menn av og til har, og så har du et plasterlapp, og så river du av deg plasterlappen, og det er fryktelig vondt med en gang, men så gir det seg veldig fort. Og så tenker du etter en liten stund, hvorfor gjorde jeg ikke dette for lenge siden? Det kan hende at det er sånn at vi innser at det var ikke enda flere digser, det var ikke økonomisk vekst som skulle til for å gjøre oss lykkelig, men at det var helt andre ting. Og i basis av dette, og det er der jeg synes det er viktig i dag at du går så grunnlig til verks i din bok og går såpass dypt inn i filosofiske og grunnlagsproblemer. Hvordan er det egentlig verden henger sammen? Jo, altså vår tidligere statsminister hadde faktisk helt rett da hun sa at alt henger sammen med alt. Det. Og det er det vi må forstå, at vi er en del av noe større, vi er en del av en økologi. For å forstå det må du forstå det, det var det jeg var litt inne på da jeg snakket om bivirkningene, ikke sant? Og så skal du skjønne, sånn som vi antropologer, vi jobber holistisk, vi jobber med holistisk metode. Skal du skjønne slektskap, så må du forstå økonomi. Skal du forstå økonomi, må du skjønne religionen. Skal du skjønne religionen, må du forstå hvordan barneoppdragelsen er. Altså du må få et helhetsbild av samfunnet for å forstå enkeltdelene. Og der synes jeg du har gitt et veldig godt bidrag. Jeg håper at boken din blir forstått på den måten også. Også som et springbrett til å gjøre noe praktisk. Mm. Selv, jeg kan legge til der. Jeg har bestemt meg for at i dag er jeg økonom. Og jeg har jo allerede bedt om unnskyldning på vegne av verdens økonomer, fordi vi har hatt dette paradigmet med økonomisk vekst alt for lenge. Og selv vi begynner å forstå dette her nå. Jeg vet at langt inn i Finansdepartementet så er det nå snakk om sirkulær økonomi. Og dette ordet sirkulær økonomi, det er så grunnleggende viktig for at vi skal bevege oss fra økonomisk vekstmodell som har så sterke slagsider, også emosjonelt og relasjonelt. Jeg kan bare slenge inn det holistiske økonomiske begrepet sirkulærøkonomi, som er på vei inn så det koster etter. Og så er vi i dialog her, og da har jeg litt lyst til å utfordre Dag. Jeg var også egentlig Thomas, fordi jeg går og klør meg litt i huet, jeg som driver og jobber med følelser på heltid og har gjort det i 11 år nå. Og som at vi holder på med fornuft og følelser. Og så opplever jeg egentlig akademia som, en litt sånn, har ikke så veldig lyst til å gå inn i dette her følelsesmaset, for å si det sånn. Altså nå hvordan, altså det som er litt komplekst i det å skulle gå inn i relasjoner og fra hjerne til hjerte i både business og akademia, den reisen der fra det som kan telles og måles og til det som kan føles og oppleves og sanses, ikke minst det, den reisen den går fra det komplekse, altså vi er blitt målt på det komplekse, vi går jo rundt og unnskylder oss for at dette er jo ikke rakettforskning og unnskyld, mens det vi går i retning mot nå, det hjertestyrte, det er banalt. Så det banale, det basale er det sentrale. Hvordan kan hele liksom tenkningen, nå sitter jeg, bare et sånt litt banalt eksempel som at jeg vet ikke om dere har sett, eller alle dere som ser på, at jeg har sortert mine bøker etter farge.
Har det vært mulig å unngå å se det? Og hva forteller det? Forteller det om et menneske, et sjelløst akademisk menneske, som ikke respekterer forfatterskap, og som ikke klarer å sortere verdenen sin etter alfabet og etter tall? Altså, ikke sant? Så vi gjør oss opp meninger om hvem vi er, basert på en del sånne veldig banale referanser. Så spørsmålet mitt for det første, jeg et dårlig menneske når jeg har da fargene bak meg, eller er det bare sansene som har... Jeg går over fra alfabet og til sansapparatet. Og to, hvordan kan akademia bidra med sine tjukke noter herfra til evigheten og gå fra hjerne til hjerte? Det spørsmålet mitt. Jeg kan si bitte litt om det, Katrine. Tusen takk. Altså, dette er selvfølgelig ikke et lett spørsmål å svare på. Så jeg vil bare si at jeg tilhører av dem som mener at det finnes mange måter å vite noe om verden på. Og mange måter å klassifisere verden på. Og jeg la selvfølgelig umiddelbart merke til at bøkene dine var sortert etter farge. Jeg vet bare om en som har gjort noe lignende før, og det var Georg Johannessen, som var en frittenkende, snodig bergensintellektuell som forlot oss her for noen år siden. Så det er en fantastisk ting, og det minner oss om at verden kan klassifiseres etter mange kriterier. Så noe av det jeg har vært opptatt av i byenforskning har for eksempel vært rasisme, hvor man klassifiserer folk etter hvordan de ser ut. Men hvis du i stedet klassifiserer folk etter hvor høy de er, så får du et helt annet resultat. For da blir plutselig masaiene som nordmenn og så videre, eller evnen til å fordøye melkeenzymer, altså sånne ting, så får du også et helt annet resultat, så vi kan klassifisere verden på mange måter. Men mitt korte svar er at det finnes mange måter å vite noe på, og når det gjelder forhold mellom fornuft og følelser, så er det veldig vanskelig å gjøre akademia emosjonell uten at man mister sin vitenskapelighet. Så jeg går inn for en arbeidsstilling der, litt nesten litt sånn som toregimenslæren til kristendommen, at her har vi vitenskapen og her har vi religionen, og det er to ulike måter å kunne arbeide på. Men der tror jeg Dag har et litt annet syn, og jeg er på glid, jeg også. Jeg er ikke noen dogmatiker. Jeg sier at det han gjør er at han trekker veksler på en del forskere som befinner seg i grenseland, som prøver å utvide grensene, ikke sant, for hva forskere kan være, og så prøver å trekke inn andre måter, andre former for erkjennelse. Og det er jeg for all del åpen for. Men altså som visebestyrer på Sosialantropologisk institutt så, og medlem av den norske vitenskapsakademi, så må jeg si at jeg holder litt igjen når det gjelder, altså det er fint med stor takhøyde, men man må ikke sove under åpen himmel heller, innenfor akademia. Men derfor trenger vi poesi og musikk og andre, og kjærlighet og andre måter å erkjenne verden på, som vi akademikere er dårlig egnet til. Vi er ikke så gode på det. Akkurat så vi er veldig gode til å analysere språk, fordi vi er så verbale selv, men vi er veldig dårlige på alt som er non-verbalt. Og der trenger vi hjelp for andre. Da ble vi litt ivrige begge to. Katrine, du skal få lov til å slippe til. Ja. Nå får jeg lure på, Thomas. Hva med det store forskningsmaterialet på følelser? Vi har jo nå de siste 15 årene, og dette er jo... Det sies det skal en generasjon til før forskning kommer inn som en selvfølge. Og vi vet jo nå så enormt mye rent energetisk om hvordan følelsen fungerer i kroppen vår, og hva som skjer når vi ikke slipper dem til. Vi vet for eksempel at, og dette er liksom knyttet opp til vi vet jo for eksempel at følelsen av gåsehud, altså når du får gåsehud, hvis du hører, hva skal jeg si, altså åpningen av Mozarts Requiem, altså når hårene reiser seg helt mysteriøst på kroppen, det er en sånn følelse som i disse influensatider, så er det veldig viktig å vite at når du får gåsehud, når du får gåsehud, så får du samtidig, altså det styrker immunforsvaret, du får samtidig en liten, det er som å få en liten influensavaksine, og dette er jo rent sånn biokjemisk. Og vi vet hva som skjer biokjemisk i kroppen med disse forskjellige følelsene. Og dette er jo vitenskap herfra til, jeg holdt på å si, måneden og tilbake og enda lenger, ut av melkeveien. Men nå må vi ikke snakke forbi hverandre, for selvfølgelig kjenner jeg til all forskningen på følelser, og vi antropologer har drevet med følelser i alle år og prøvd å skjønne dette med religioner, ritualer og hva som foregår når folk havner i fase. Men vi bruker fornuften, vi bruker den konvensjonelle fornuften til å studere følelsene. Så vi reduserer da følelsene til et språk som er på en måte vitenskapelig trygt, i stedet for å kaste oss ut i et annet språk som er kanskje mer
altså det man på engelsk kaller evocative, altså som er mer poetisk og så videre. Jeg tror dette, her snakker vi om litt om to forskjellige ting. Altså vi studerer følelsene, det betyr ikke at følelsene blir en del av den vitenskapelige metoden. La oss høre litt hva Dag sier. Det er litt forskjell på å praktisere følelser og studere følelser, ikke sant? Men det er jo interessant da, at det var Max Planck som sa at det er ikke sannheten som vinner, det er motstanderne som dør, eller det minste går av på pensjon. Sånn at det tar en generasjon å få inn nye tanker. Og de forskerne som jeg har sitert her, det er folk som har sine professorater bak seg, så å si. At de begynner å publisere dette etter at det blir emeritus, etter at de skal slutte å søke om forskningsmidler. For dette er ikke karrierefremmende å gå utenfor A4-formatet. Og det er verre for økonomer. Altså, tenk deg at du sitter som daglig leder i en bedrift, eller sitter i en styreposisjon i et AS, der du umoralsk og ikke forsvarer økonomisk vekst. Da skal du være grådig, det er institusjonalisert i systemet. Så det er ikke lett å komme ut av. Når vi velger våre roller, som jeg kaller meg for fritenker, jeg er frittstående pensjonist, jeg kan gjøre hva jeg vil, og jeg gir blaffen i hvor mye, det får ikke inntekt på bøker i noen fall, så det er ikke så farlig liksom. Og den friheten, den er jo fantastisk å føle på. Så kaller jeg meg for radikal empirist, sier at jeg kan til syvende og sist bare basere meg på mine erfaringer, men vel å merke alle mine erfaringer, også de som faller utenfor boksen. Jeg vet jo at tankeoverføring funker. Jeg vet at healing av og til kan funke. Jeg vet at det ikke alltid funker, jeg vet at det kan funke. Sånne fenomener er ganske vanlige. Jeg kan styre bikkjaen, gå til høyre eller til venstre med tankeoverføring. Det fungerte hver gang, det behøvde ikke bånd. Det var bare politivedtekter som gjorde at jeg måtte ha bånd på bikkjaen. Det funker i daglig livet. Og da må vi ha, da trenger jeg det i alle fall, en slags modell for å forklare, for å romme alle disse erfaringene som vi har, som jeg vet er sånn. Det passer egentlig ganske godt nå. Vi har fått inn tre spørsmål fra seerne, og det synes jeg vi skal prøve å få brakt inn i dialogen. Det ene første her fra Christian Wilhelm Schiel. Er det kanskje slik at kriser er et nødvendig onde for dyp forandring og vekst? Ja. Ja. Du har helt rett. Sånn er det nok. Vi må bringes ut av den like vekten vi er i for å kunne tenke nytt. Og akkurat det som koronakrisen er sikkert mye forferdelig mange tragedier med den. Men i forhold til klimakrisen som kommer siden, så er det jo bare peanuts. Sånn at vi nå får en vekker nå, at vi blir ristet ut av denne her forestillingen om at alt vil forbli som det har vært. Altså, nå er jeg 73 år gammel, det har ikke skjedd noe dramatisk før dette livet, og alt har gått på skinner i dette samfunnet. Ikke sant? Så forestillingen om at noe radikalt kan endre seg, at det er veldig sårbare egentlig. Den er blitt fjern for de fleste, altså vi trenger denne vekkeren. Vi må ha kriser for å våkne. Men i innovasjonsforskningen sies jo at innovasjonsforskning går jo på at det er to ting som fører til endring. Det ene er en brennende plattform, det andre er en brennende visjon. Altså enten så har du så vondt at du må endre deg, eller så har du så mye kunnskap at du ønsker det. Og en kombinasjon av dette er jo ønskelig, men nå har vi jo en brennende plattform, altså vi har en brennende oljeplattformer i overført betydning, vi har en brennende plattform, økonomisk plattform, helt klart. Og nå får vi den endringen vi har ønsket oss så lenge. Nå siterer jeg mora mi, og hun sier det, jeg håper det varer lenge nok, sånn at vi får endret noen vaner. Og jeg håper jo ikke det, men jeg håper det likevel. Altså jeg gjør det altså, fordi vi trenger så mye nye økonomiske modeller her nå. Og vi trenger alle skarpe, gode hjerner og varme, bankende, hoppende hjerter. Mm. Ja, men jeg er enig i det dere sier begge to. Så la meg bare tilføye veldig raskt at denne ekstreme situasjonen som jeg er brakt inn i, den lærer oss noe både gjennom sitt fravær og nærvær. Altså fraværet av å kunne være sammen med folk på normale måter, å kunne sitte i en kinosal, gå på en fotballkamp, og så være på en måte i en folkemengde. Jeg har veldig vondt av russen, jeg. Altså ilandsproblemer, også problemer. Jeg synes synd på russen som har gledet seg, og så blir det litt ikke noe fart over det. Men jeg synes egentlig litt synd på oss alle, fordi vi ikke får kommet ut blant folk på normale måter. Det tror jeg vi merker, og da forstår vi også hvor virkelig det er, hvor viktig det er. Men denne usynlige som ikke kan måles og telles, kontakten vi har med andre mennesker, som ofte bare handler om hallo, hallo, hvordan står det til, og det er fint hverdag.
Men nærværet som vi lærer noe av, det er jo nettopp langsomheten, tror jeg. Og det at vi kan se oss selv litt utenfra, fordi vi får dette vinduet som er åpent nå, hvor vi kan se hvilken verden vi lever og hvilken verden vi har skapt, og som gir oss en mulighet til å gå videre. Så jeg tror også, i likhet med dere, at svaret er ja. Kanskje kriser er nødvendig for at vi skal kunne tenke nytt og komme videre. Vi har fått et annet spørsmål her fra Vidar Rune Synnevåg. Definisjonen på visdom sies å være kunnskap koblet med kjærlighet. Er det visdommen som har manglet i vår kunnskapsutvikling? Jeg tror vi kan si det sånn at du har data, det er null og ett tall. Så har du informasjon, det er liksom det du kan hente ned. Så har du kunnskap, det er den informasjonen som har gått gjennom en hjerne, sånn at du forstår hva den betyr. Og så har du visdommen, som også er preget av empati og dømmekraft og modning. Altså det er min kortversjon av det, så jeg svarer ja på spørsmålet. Men... Hvis vi tar en Dag Andersen på den da, og tenker at vi er i en evolusjon, så er vi på mange måter nå på vei fra kunnskap til visdom. Vi er på vei mot visdom, fordi kunnskapen er ikke lenger noe vi... Det er ikke noe knapp ressurs. Altså, det er så mye kunnskap der, at den er begynt å bli falsk. Altså, det som er en knapp ressurs nå, det er en helhetsforståelse. Det er den helhetsforståelse som Dag snakker om. Det som er en knapp ressurs nå, det er evnen til å berolige seg selv når verden blir for skummel, for eksempel, eller berolige andre. Det å, så vi går på en måte fra at kunnskap var en knapp ressurs, også på skolen, det er den ikke lenger. Vi lever i en overflod av kunnskap, og så er det neste utviklingsskrittet, det er å utvikle visdommen. Og empatien og innlevelsesevnen og relasjonell muskulatur. Vi har rett i det han antyder at det mangler visdom. Men nå, og at vi har vel kanskje egentlig kunnskap nok i massevis, vi mangler visdom. Men så er det en ting til vi mangler, og det er lederskap. Fordi nå vet vi at vi går mot pluss 3 grader. Vi vet at det kan bli veldig dramatisk. Og så er det ikke politisk lederskap i verden til å faktisk gjøre noe med det. Politikken henger etter resten av systemet. Selv næringslivet ligger foran. Alle ligger nå foran. Så, og folk er mye klokere enn de... folk flest er ikke tvunget inn i et firkantet fagboks. De kan få lov til å tenke videre enn et professor kan få lov til å tenke innenfor sitt fagfelt. De kan få lov til å tenke friere enn en økonomisk ekspert kan gjøre innenfor sitt fagfelt. Som privatpersoner så kan både professoren og økonomen se mye videre på det. Og det kan vi alle gjøre når vi er utenfor en sånn rolle. Men lederne, de må kunne klare å fange dette hele og gjøre noe med det. Så i tillegg til klokskap, så vi skulle gjerne hatt noen klokere ledere, særlig på andre siden av dammen. Og vi har kloke ledere. Dag, kan jeg få lov til å komme med en oppfordring? Det er å være våken, årvåken på de kloke lederne vi faktisk har. Og vi har en statsminister i New Zealand nå, som heter Jacinda Ardern. Hun er 39 år. Altså, hun står som et fyrtårn. Vi ser det ikke enda i pressen. Men vi har den type ledere. Vi har en trio i Finland nå, som er også i ferd med å institusjonalisere ikke BNP, men altså målet etter et mye mer sofistikert mål. Så det at vi har alle en oppgave å være årvåkne på det lederskapet vi heier på, og løfte fram det, og ikke fortvile over det lederskapet vi ikke vil ha, for da får vi mer av det. Det vet jo du, Dag. At vi skal, altså, gi oppmerksomhet til de som fortjener det. Så vil vi få mer av det. Det kan også til og med tenkes at Donald Trump har en rolle oppi dette, at vi står ved et stort skifte, og at det er noe av det gamle som skal forvitre. Ja. Noen har den rollen også, mens andre har det å bygge opp og skape det nye. Hvem vet, det er det for oppgave for historikerne siden, hvis de finnes, å finne ut av. Vi har fått et spørsmål til fra Ove Jakobsen.
Har dere noen tanker om hvordan fremtidens holistiske vitenskap kan praktiseres for å finne frem til ny innsikt? Ja, vet, hei Ove. Dette jo et spørsmål som du kunne svart minst ikke godt på selv som meg. Han økologisk økonom. Men altså, jeg vil si det sånn at vi må tenke litt annerledes metodisk, altså at vi må jobbe med kompleksitetsmodeller og ikke med enkle kausalmodeller, altså det korte svaret, og at vi også må få fortolkende metoder inn i naturvitenskapen, og at naturvitenskapene må forstå at det de også driver med er fortolkning. Altså, det er en historie om en fysisk antropolog og en kulturantropolog som møtes i gangen, ikke sant? Jeg forteller den historien av og til. Men jeg skal ta den veldig kort. Fysisk antropolog, han er opptatt av det som kan måles objektivt, ikke sant? Det er skaller og evolusjon og sånt noe. Kulturantropologen, han tolker folks, virkelig tolker folks erkjennelse og så videre. Så møtes de også, sier den fysisk antropologen til andre. Ja, forskjellen på oss to, vet du, det er at vi driver med fakta og dere driver med tolkninger. Og så tar liksom kulturantropologen en slurk av kaffen og så sier han, ja, det er riktig det. Problemet er bare det at dine fakta er også tolkninger. Og da går de bare videre hver sin vei. Dødelig fornærmet. Men de burde da satt seg ned og tatt den kaffen sammen og kommet videre. Så det er mitt svar altså. Mer systemtenkning, mer holistisk vitenskap som legger vekt på sammenheng, og mer økologisk tenkning i bånd, også når vi studerer kommunikasjon, og mer fortolkende metoder også innen naturvitenskapen. Ja, jeg er enig at det var Ove som skulle svare på dette spørsmålet, ikke vi. Men i tillegg til å tenke overgang til å tenke systemisk, så er det jo også viktig at man klarer å tenke systemisk innenfor tverrfaglige sammenhenger. Sånn at noe av metoden her må jo være å sette sammen folk fra forskjellige fagfelt, og så satse på en systemdynamisk modell når man jobber sammen. Så må dette kunne utvikles i en slags tverrfaglig dialog på tvers av fakulteter, på tvers av disse grensene. Det må være der metoden ligger, tror jeg, for å bryte ned disse barrieren, faglige barrierene som... Så må man slippe seg litt løs, og så begynner å si at bindet er fryktstyrt. Man er redd for fagfellevurdering, man må passe seg på hva man sier. Mange miljøer er egentlig fryktstyrt fordi man er redd for hverandre. Hvis jeg går utenfor dette, så skjer det noe, da er jeg ikke seriøs. Da kan du tenke så mye du vil på fritiden, men i jobbsammenheng så må du være veldig forsiktig med hva du gjør. Og hvis vi på en eller annen måte kunne fått en slags holdning om at det der må vi slutte med, for det er kontraproduktivt, så kunne vi komme videre. Men hvordan det skal skje, det vet jeg ikke. Da trenger vi pionerer. Da har jeg et forslag til hvordan det kan skje. Ja, prøv. Vær så god. Jeg skal prøve meg nå. Det kan skje på den måten at vi mennesker bryter sammen og tilstår, og vi tilstår vår subjektivitet, som Thomas var innom, ikke sant? At vi er subjektive, vi er ikke objektive, selv ikke en fysiker er objektiv. Så vi mennesker bryter sammen og erkjenner at vi, altså det å skulle, vi er rasjonaliteten da, troen på rasjonaliteten er så overdrevet. Det er ikke så, vi har jo trodd nå i 400 år at vi mennesker er tenkende vesener som av og til føler. Egentlig så er vi følende vesener som av og til tenker. Altså går an å snu det den veien, og det at vi som følende vesener i fryktstyrte systemer, for det er klart at det å skulle drive tverrfaglighet, veldig lett å snakke om tverrfaglighet og flerfaglighet, men det krever en enorm styrke, en enorm raushet for å være villig til å gå inn i et annet fag og sitte der uten å få sånne H-indekser og tellekanter og sitte der og investere i andre rote rundt i andre menneskers fag da, for å si det sånn. Ja. Og få masse motstand i 20 år før du kan høste noe som helst av innsikt og visdom fra det, sånn at som akademiker så må man jo være en frisjel som Dag da for å få til dette her. Så jeg foreslår at vi bare bryter sammen og tilstår. Vi er følelsesvesener som av og til tenker. Og da får vi liksom bukt med den følelsen som er forfengelighet, altså faglig forfengelighet, som er veldig forståelig.
Men jeg kan faktisk bruke Dags egen metode for å reformere kunnskapsproduksjonen. Fordi han legger vekt på det økologiske, det holistiske, indre sammenhenger, systemdynamikk og for så vidt usynlige. Så hva om vi prøvde å omdefinere det vi driver med innenfor forskning og vitenskap som en type økologisk virksomhet hvor alle liksom er en del av et større økosystem, og som ikke har noen grenser som går ved mitt institutt eller mitt fakultet osv., men hvor vi kan ha vår egen nisje i et økosystem og prøve å vite mest mulig om de andre nisjene og det som forbinder oss med alt annet. Det vil skape ydmykhet, og det vil skape et mer realistisk syn på det vi selv driver med. I stedet for å tro at innenfor mitt institutt er vi verdens beste, og alle andre er idioter. Tusen takk alle tre. Dette har vært veldig interessant, og det er jo noe som vi i Dialog i praksis ønsker å fortsette med, nemlig dialoger, åpne dialoger, som flere kan være med på å faktisk ha spore videre, samtale videre om nettopp dette temaet. Hvor vil vi hen? Hva skal til for at vi får til et skifte? Så det kom, følg med på våre sider, for vi kommer til å annonsere åpne dialoger hvor flere kan delta. Men nå må vi si tusen takk for dette herfra salen i sentralen, og tilbake til Geir. Takk skal dere ha. Ja, da er sendingen vår herfra sentralen, den er over. Og da får vi, ja, vi ser alle sammen. Dere får sitte pent, dere andre også. Vi kommer nå til å holde chatten åpen litt i randet til. Slik at dere kan legge inn noen kommentarer til oss hvis dere ønsker det, dere som ser på, for det er sikkert flere enn meg som nå har lyst til å si tusen takk til Dag Andersen, tusen takk til Katrine Aspås og til Thomas Hylland Eriksen for de tanker og refleksjoner som dere har delt med oss. Det har vært spennende å høre på. Og takk til alle dere som har fulgt oss her live i dag, og som har bidratt med deres energi og respons og kommentarer. Og takk til deg som ser dette i opptak, og som har sett helt til slutt. Det er også fint. Følg med på våre websider dialogipraksis.no og på Facebook-side for åpen dialogarrangementer, hvor du selv altså kan bli med i dialog. Og så helt til slutt, ta vare på deg selv. Vask hender, hold fysisk avstand, men ikke minst, bevar nærheten til hverandre. Vi ses!